Hallo, folkens. Ja, da er vi tilbake igjen. Jeg har ikke peiling på hva jeg skal gjøre denne episoden. Jeg har faktisk ikke peiling. Jeg har ikke lagt ut noen video på lenge, så da tenkte jeg, wow, legg ut en video. Og så bare, yes, hva skal jeg gjøre? Jeg har ikke peiling. Da tenkte jeg at vi kunne gå inn på her. Så kunne jeg vise dere litt hva jeg holder på med. Dette er et jævla stort høl. Jeg tenkte jeg skulle lage sånn forskjellige ting. Selvfølgelig Creative Mode. Ellers så hadde jeg ikke gudde å gjort noe sånt. Jeg tenkte å lage litt sånn forskjellige wonders rundt omkring her. Dette er første prosjektet mitt. Jeg har egentlig ikke lyst til å si hva jeg skal gjøre. Hva det skal bli. For grunn av at det har jeg lyst til at dere skal finne ut senere. Når jeg viser det. Så håper jeg at det blir bra at dere vil se på. For da blir det gøyt for meg. Ellers så blir det egentlig dødskjedelig. Dette er noe som tar sånn jævlig lang tid. Så ikke spør om jeg kan gjøre dette foran kamera, for det er bare dette her har tatt meg 3 dager å få til. Bare dette hølet her. Folk tenker bare bruk TNT og spreng ned. Det er det jeg har gjort. Og det gikk faen ikke fortere. Så derfor bare, what, hva skal jeg gjøre? Jeg har ikke peiling. Derfor bare bygge til helt random. Jeg usikker på hva det skal bli til slutt selv. Så jeg får se. Håper det blir noe ganske kult i hvert fall. Unnskyld for det. Men jeg har egentlig ikke peiling på hva jeg skal gjøre fremover. Jeg håper dere kunne gi meg litt hint på hva dere vil se, hva jeg vil gjøre. For jeg vet, alt blir veldig ork å gjøre, veldig kjedelig. Grunnen til det er jo for grunn av at det går egentlig veldig mye. Jeg blir veldig sliten av det jobbet om dagen. Jeg blir veldig trøtt og slapp og har ikke lyst til å gjøre noen ting. Sitter meg i sofa. Dere skjønner ikke så sikkert igjen. Det vet jeg at mange gjør. For det er mange jeg har snakket med, så jeg føler akkurat sånn med. Så derfor så blir det litt sånn, hva skal jeg i helsike skal gjøre? Det skal bli gøy for alle. For at jeg skal på en måte ha litt mer motivasjon til å gjøre dette. Tenker dere seg bare, åh. Men jeg tenker, åh. Jeg vil ha, altså jeg kan ikke si at jeg vil ha views. Altså jeg vil jo det, men jeg har ikke lyst til at det skal bare bli for grunn av at jeg krever det av dere. Jeg har lyst til at dere skal kunne like det, like å se på det som jeg gjør da. Jeg har sett veldig mye på forskjellige abonnenter. Eller ikke abonnenter, men forskjellige andre kanaler. Og jeg merker, i hvert fall i norske communityer, så blir det veldig mye det samme av alle. Eller veldig mange gjør egentlig det samme. Derfor tenkte jeg at, ok, jeg spør dere, hva vil dere skal gjøre? Litt sånn unusual, litt sånn, altså ikke så mange som gjør. For det går veldig mye det samme, og jeg har ikke peiling på om det jeg gjør er noe dere vil se, eller hva det er. Så derfor tenkte jeg bare at, hei, kan vi ikke bare spørre dere? Dere vet bedre enn meg. Dere vet hva dere vil se på. Jeg har egentlig ganske greit utvalg. Jeg lurte også på om det er noen gamle spill, for eksempel PlayStation 1-spill. Jeg har kunne vist noen av dem. Jeg kommer selvfølgelig til å prøve ut spillene. Jeg kommer ikke til å bare sette meg inn i et spill som aldri har fucking prøvd før, og så bare, what the fuck skjer, liksom. Bare at jeg får liksom hint. Kan du prøve det? Så kan du se, dette var ganske jævlig gøy. Kanskje jeg skal prøve det. Jeg kan egentlig strekke meg ganske mye, men jeg vet liksom ikke hva som gjør sånn at dere vil se på kanaler. Jeg vet at mange som følger med på Tekkit og Minecraft og alt dette her, og det er jo kjempebra, jeg skulle ikke si noe mot det. Er det bare jeg, for det første, Tekkit? Det er bare komedie å se på meg, for jeg har ikke peiling å gjøre noen ting. Så ellers så er det egentlig vanlig Minecraft Let's Play. Det har jeg. Jeg har jo COD. Men det blir litt sånn, ja, det blir annerledes å måtte filme og alt mulig dette. Jeg er ikke så god til å gjøre to ting på en gang. Det er jævla dårlig til.
Så derfor tenkte jeg, hva skal jeg gjøre da? Så vi kan prøve mitt beste hvis det er det dere vil se, selvfølgelig. Men hvis ikke det er det dere vil se det, så er det greit for meg. Jeg er jævlig dårlig til det, så jeg sier ingenting på det. Dere får gjøre nytt som dere vil. Men jeg har ikke peiling. Dere må bare si fra hva dere vil ha av meg. Hvis det er et eller annet dere gjør, så må dere selvfølgelig si det, for ellers har jeg ikke peiling. Tenkte å gjøre det sånn, det ser litt mer sånn legit ut dette her, men det var faen ikke lett. Så hvis jeg bare gjør sånn, så blir det legit, ok? Vi sier det. Jeg liker dette å holde liksom litt mer sånn vanlig Minecraft style, at det ser ut som det er generert. For jeg synes det er det tøffeste der, i stedet for at du skal ha en rett firkant til en bane. Det synes jeg ikke er pent i det hele tatt. Jeg tenker kanskje at dere får bestemme litt. Det er ikke en bedre følelse enn å vite at dere har det gøy, dere også. Det er faktisk en jævla god følelse å tenke at, vet du hva, dere ser faktisk at dere har det gøy. I stedet for at jeg skal gå og lage en video og bare tenke, er dette noe å se på? Det er ikke en så gøy følelse. Hva skal jeg si nå? Jeg har ikke forberedt meg for denne videoen egentlig. Jeg bare tenkte at jeg skulle lage en video. Og så tenkte jeg, ja, du får lage den. Så tenkte jeg ikke mer. Og det er jo kjempemessig, for det får jo meg bare til å se helt idiot ut. Men sånn er det. Jeg kan ikke gjøre noe med det. Ja. Jeg tror jeg bare sier at du kan egentlig vente og se. Jeg kommer til å lage en ny video når dette er ferdig. Det kommer sikkert til å ta noen dager, kanskje en uke. Jeg har ikke peiling. Men jeg tror det kommer til å bli awesome. Jeg tror dere kommer til å glede dere, for jeg gleder meg til å bli ferdig. Jeg gleder meg til å se hva dette blir. Jeg kommer sikkert til å forandre underveis, for jeg har en sånn decent plan på hva det skal bli da. Men ting endrer seg hele tiden. Det gjør det alltid. Så jeg får se hva som skjer. Jeg vet aldri med meg selv egentlig. Ja. jeg er helt vekk. Jeg er egentlig ganske trøtt. Jeg har ikke peiling på hva jeg skal gjøre om dagen. Jeg har faktisk sovet en time før jeg skulle lage denne videoen her. Så jeg er egentlig ganske trøtt også. Sov for mye i dag. Det er en dum ting. Det er en dum ting det også. Så ikke sove for lenge. Det anbefaler jeg ikke. Middagslur, dårlig vane, aldri begynner med det. Hvis ikke dere kjenner at dere må. Jeg skulle ønske jeg aldri begynte med det. For nå er det jævlig lett å bare legge seg ned i godstol og så bare, deilig. Sove og så, ja. Våken langt på natt og så klarer jeg ikke å gå på jobb dagen etterpå. Men det er en helt annen sak. Og så, håper dere følger med. Og så dette med, altså jeg sier ikke dette bare for at dere skal gjøre det. Men jeg synes det er motivasjon å få en kommentar av dette. Jeg gjør ikke dette bare for å få bare oppmerksomhet. Bare, yes. Fikk en kommentar lest, i helvete. Nei, jeg føler ikke sånn. Når jeg får en respons, så vet jeg at dere liker det. Og jeg liker å vite at dere liker det. For å si sånn, skjønte dere det? Eller hørtes det helt lukket ut? Eller dere skjønte vel jeg gjorde ikke det? Jo, tror det. Det er liksom, da vet jeg at det er noen som liker å se på dette. Og det håper jeg at dere fortsetter med. Eller fortsetter å gjøre. Som sagt, jeg håper ikke det blir, hvis det blir liksom, dere tror at jeg gjør det bare for at jeg vil ha kontakt, holdt på å si. Jeg vil ha, bare for å få oppmerksomhet. Så dere kan si fra hvis det føler sånn ut. For det gjør ikke det. Jeg hater liksom for den følelsen. Åh, folk må kommentere på meg. Dug. Nei, det er det er en dårlig følelse å sitte igjen med etterpå og bare vite at, vet du hva, jeg ba dere faktisk om å like, og jeg føler liksom at det blir liksom mer for grunn av jeg sa det, ikke for grunn av dere mener det. Så
Ja, jeg har ikke penning på hva jeg skal si mer. Nå har sikkert tiden gått jævlig fort. De gjør det alltid når de spiller Minecraft. Det går jævlig fort. Men jeg håper dere vil få se på. Si hvis det er et eller annet dere vil at jeg skal gjøre. Det bare si fra, så skal jeg bare se om jeg kan få det til. Selvfølgelig, hvis dere vil COD, så skal dere få COD. Jeg spiller COD, jeg gjør det. Bare ikke... Jeg hører for folk jeg spiller med at sånne spillstrategispill og alt dette, jeg spiller med andre. Jeg er helt elendig på å snakke. Jeg er helt elendig på å kommunisere med andre mennesker. Det er helt sykt. Dere ler sikkert bare, jeg klarer ikke det. Vet du hva, det er stressende. Jeg klarer ikke. Så det blir sikkert jævlig sånn awkward å gjøre det. Men sånn blir det når jeg ikke har peilet på hva jeg skal gjøre. Jeg tenkte egentlig å legge ut en kodvideo nå. Jeg hadde egentlig lastet den opp, men jeg bare så gjennom den. Jeg bare, oh my god, så er jeg virkelig det. Så jeg håper dere fortsatt følger med. Så håper dere tenker igjennom litt. Ikke tenker igjennom, men liksom hører litt sånn at ok, det var kanskje en gøy video å se på. Kanskje jeg kan gi en liten respons. Ikke for hva jeg sier liksom, bare sånn, bare si hva dere føler om det. Det gir meg en ganske god følelse av at ok, det er faktisk noe å se på. De synes faktisk at det er litt gøy. Så igjen, jeg håper dere gjør det. Og så har jeg ikke peine på hva man skal si. Så jeg tror jeg bare sier ha det. Ha det.